du skal vaske bil, finnes det et hav av bøttesåper å velge i. Og hva egentlig viktig når du skal velge bøttesåpe? Jo, det en såpe som gir god glid for å unngå friksjon mot lakken. Det reduserer riper og slitasje på bilen din. Og du skal ha en såpe som tilnærmet pH-neutral, slik at den ikke unødvendig sliter på voks og annen lakkforsegling på bilen din. Soft 99, det en japansk produsent av bilpleieprodukter, har laget Creamy Shampoo. Dette en shampoo med en pH-verdi på 5, det betyr at den litt syrebasert, men tilnærmet pH-neutral. pH 5, det betyr at syra i såpa neutraliserer hardheten i vannet, som vi spesielt har i Norge. I tillegg så skummer denne såpa veldig, veldig bra. Det betyr redusert friksjon mot lakken din, som igjen reduserer faren for riper og slitasje under vask. Såpa, vel, den benytter vi på samme måte som all annen bøttesåpe. Når jeg nå skal vaske denne bilen, så begynner jeg med å høytrykksvaske bilen nedenifra og opp. Skyller bilen, spyler av bilen så mye jeg kan, for å få vekk all skitt og smuss før vi går på med berøring. Sånn, da bilen godt spilt av. Nå skal vi vaske bilen for hånd. Du, hvis du har en skumkanon, bruk gjerne den i forvaskprosessen før du går på berøringsvask. Hvis ikke, så du ekstra nøye når du spyler av med høytrykksspyler for å få bort sand og alt som kan skade bilen under berøringsvask. Nå skal jeg fylle opp bøtta med vann helt i toppen. Lunka vann, cirka kroppstemperatur. Sånn, da bøtta fullt av rent vann. Nå skal jeg ha i såpe. Her kommer en av de store fordelene med Soft 99 Creamy Shampoo. Den utrolig drøy i bruk. Cirka 20 ml til 10 liter vann. I og med at den bøtta her opp under 20 liter, så altså 40 ml. Nå det ikke noen målenhet på flaska, så hvis du skal være helt nøyaktig, så må du bruke et litermål. Men har du gjort noen ganger, så slumper vi. Husk at 40 ml cirka et shotglass. Så la du merke til at jeg hadde såpa i til slutt. Dette veldig viktig, for hvis du har i såpa først, så blir det bare skum i bøtta di. Ha i skåpa til slutt, og som du ser nå, så vannet helt flatt. Det veldig lite skum i vannet. Det løser vi nå ved å skumme opp bøtta ved bruk av høytrykk. Da setter jeg høytrykksspilleren ned i vannet, så slår jeg på høytrykksspilleren ned i vannet, og så drar jeg høytrykksspilleren ut av vannet mens jeg holder den i gang. Da får vi ordentlig, ordentlig skum i bøtta vår. Lukter til meg godt gjør denne såpa, og voilà, da vi klar til berøringsvask. Til selve berøringsvaskeren bruker jeg en Wash King Fluffy vaske mitt. Og når vi skal vaske for hånd, når vi skal vaske berøringsvask, så har vi godt med vann i midten, og så begynner vi alltid å vaske ovenifra ned. Begynn med taket, og godt begynner med den ene siden av bilen på den måten her. Og så jobber vi oss nedover bilen. Og så avslutter vi nederste panelet til slutt. Det vil si at jeg vasker hele bilen på toppen først. Bruker masse vann. Forsiktig vender midten i bøtta ofte. Henter nytt vann. Vasker ovenifra og ned. Så vasker jeg halve døra. Og så sparer jeg nederste delen av bilen til slutt. Og grunnen til det er hvis det skal sitte skitt og smuss igjen. Jeg er så uheldig at det litt sand igjen der. Så riper vi ikke opp hele bilen. Den sanda, den ble liggende igjen på bunnen av bilen. Og se dere, se hvor enormt denne såpa skummer. Og det kjempeglatt. Dette veldig, veldig glatt såpe, som betyr minimalt med friksjon på lakken. Sånn, da har jeg gått over hele bilen med berøringsvask. Prøv å jobbe systematisk fra toppen og ned, så du sikker på at ikke du får det vi kaller for helligdager, altså områder du glemmer å vaske. Så skal vi spyle av bilen med høytrykksspyler for å få bort all såpe. Vær nøye med å gjøre spyleprosessen skikkelig, så alt av kjemikalier blir borte. Og for å sikre det, så begynner jeg ovenifra og ned når vi skal skylle bilen. Spyler tak, og så skyller jeg meg nedover. Slik da bilen
helt, helt ren ved bruk av Soft 99 Creamy Shampoo. Siste steget nå selvfølgelig å tørke bilen. Bruk gjerne lufttørking, det det mest skånsomme, eller et skånsomt mikrofibertørkehåndkle. Men å tørke, det uansett viktig for å sikre at vann, kalk som vannet, ikke setter stygge merker i bilen. Og du, nå det din tur. Lykke til!